Dette er planen av hus for en mor og et barn. Det er basert på Helene Alving-skikkelsen fra Ibsens Gjengangere. Dette huset handler om forholdet mellom en mor og et barn, som jo er et helt naturlig forhold, men som også kan være et komplekst forhold. Her er hovedetasjen løftet opp fra bakken som en slags beskyttelse for barnet, og planen er organisert slik at man kommer inn nede, og så går man liksom rundt hele huset nesten, før man kommer opp i det som er stuen. Og stuen er synlig fra utsiden gjennom et stort vindu. Og så kan man liksom fortsette rundt i denne spiralbevegelsen, og så ender man opp i rommet for moren. Og så ligger rommet for barnet rett ved siden av. Og så er det på en måte bare barnets rom som har dører, sånn at det kan stenges helt av og være et eget rom i rommet. Mens moren kan egentlig ha kontroll over hele hjemmet. Også her en lysgård som gjør at dette barnets rom som ligger midt inne i huset, det får lys fra dette hullet som går gjennom huset. Og så er det veldig viktig i dette prosjektet at det er en trapp ut fra barnets rom ut til en hage. Så det er ikke et låst forhold, det er faktisk frihet mellom disse skikkelsene. Og så handler det da om forholdet mellom disse to menneskene, hvor moren på en måte har lyst til å beskytte barnet, og så er det spørsmål da om det også ligger en form for kontroll i denne beskyttelsen.